Hjertelig velkommen til Stavanger Viking mot Tromsø. To medaljekandidater møtes, og det er god atmosfære på arena før avspark. Skal det bli en blå dag? Vi får se. Skal gullhåpet leve, så må Viking tra tre poeng her i kveld etter at Bodø-Glimt gjorde jobben i en dramatisk kamp mot Sandefjord i går kveld. Ja. Så setter du en ekstra spiss på dette og at Brann vant i går, blandet seg inn i den medaljekampen, legger press både på Viking og på Tromsø. Ja, er to av Norges beste fotballag dette her. Tromsø, den store sensasjonen i årets eliteserie. Ærlig en mister her til Solbakken. Det er jo fire poeng som skiller lagene før denne kampen. Fordel Viking. Kun Molde som har vunnet her denne sesongen. Vanvittig sterkt hjemmelag Viking. Gjort SR Bank Arena til fort. Han møter et meget, meget godt bortelag. Tromsø som har før denne kampen 22 poeng på 11 bortekamper. Det er bare Bodø-Glimt og Viking som har vært bedre på bortebane. Og ingen Brekalo i midtforsvaret til Viking denne gangen heller. Det betyr at Langås og Diop spiller der. Bjørsol, Jasbek og Adek Benro kommer inn på laget sin sist. Det betyr også at Joe Bell starter på benken. Hos Tromsø, viktige Syche, midtstopperen, soner karantene. Det betyr at Jensen kommer inn, og her god takling. Han er på ball der, Antonsen. I duell med Adek Benro. Bryter igjennom ved første tilfelle, men god sikringsjobb der av Tromsøs nummer 8. Strålende time takling av Antonsen der. Men der får jo Adek Benro introdusert seg. Første kampen fra start for Viking i dag etter han kom tilbake igjen. Meldes om at han har vært veldig, veldig god på trening. For muligheten i dag for en Sander Svensen. Som fikk en smell i treningskampen mot Sandnesund, som Viking nå spilte i landslagspausen. Her ser vi sjansen Adek Benro. Vi ser når han setter på turboen, så er det veldig få som henger med. Men Kentar Antonsen klarer akkurat å få en lang nok fot på den. Ja, god takling. Vi ser at Anders Jensen da, med ny kontrakt i lomma, som er inne og spiller på posisjon til Syche i midten av de tre stopperne. Oppsal, som vanlig. En av de to stabiliserende på midten, sammen med rutinerte Yttergård Jensen. Oi! Den så ikke pen ut. Zakarias Oppsal der, som braker inn i Harald Nilsen-tangen.
Her ser vi at vikingtrenerne er steikforbannet, det skjønner jeg godt. Det der er uvønt av Oppsal. Vi ser han komme inn her alt for sent. Nilsen Tangen som får en sleng både på hodet og nakke der. Heldigvis så er han oppe og går igjen, men overrasker meg hvis dette ikke skulle bli et tidlig gult kort. Ja, Eskås, som har hatt internasjonalt oppdrag siden sist. Slipper med advarselen der, Oppsal. Dømte jo Hviterussland mot Romania. EMK, endte 0-0. Nå tilbake på vår egen arena. Det er viktig også for dommerne å få internasjonal erfaring. Tre siste oppgjørene mellom disse lagene har endt uavgjort. 1-1 i Tromsø tidlig i sesongen. Vegard Erlien da, målskårer på straffespark. Så utlignet Sander Svensen. Er Viking direkte. Da så vi første involveringen til Elhaji Malik Diouf, som er kommet inn på venstresiden til Tromsø da, i stedet for Jo Painsil. Kanskje litt overraskende. Ja, jeg tok en prat med Gaute Helstrup før kampen her. Han forklarer at Diouf er litt bedre på ball, har et litt renere touch som gjør at de mener han passer best i dette kampbildet. Synes vel også kanskje at Jo Painsil, som har vært så god for Tromsø tidligere sesongen, har hatt en liten formdupp de siste kampene, kan ha godt av å komme i utfordreposisjon fra benken. Patinama. Langås. Langt tidlig ut mot høyre. Det Bjørsol. Alt jeg vil litt å gå fremover. Det har gått litt i stå for Viking etter en fantastisk periode. Stygge 0-4 i Molde. Også 1-1 i Skien sist. Og det er vel også litt av grunnen til at Joe Bell er vraket. Eksperimentet med han på indre løperplass siden han kom tilbake fra Brøndby har ikke vært vellykket. Får vi se om Viking finner tilbake en flyten på midten. Bra Jaspek til Slatko Tripic. Tilbake til Jaspek. Andek Benro. Skåret mot Sandefjord. Spennende at han nå er med fra start. Hørte jo Morten Jensen sier før kampen at det han først og fremst tilfører er X-faktor. Vært mye involvert. Her er han igjen. Et vikinglag som ofte bruker første gang til å mørne motstanderen, så er det etter pause de har avgjort og sanket poeng etter poeng. Ja, har ikke ledet til pause her på hjemmebane en eneste gang denne sesongen. Pitch er i gang. Interessant duell her mellom han og Niklas Westerlund. Voldsomt tenningsnivå på dansken. Ser vi at det holdes begge veier, men så er det skubben der til slutt som blir utslagsgivende, så dommeren blåser på. Hatt en sterk sesong, Slatko Tripic, 11 mål, 8 assist. Totalt sett poengspillere, så er det bare Pellegrino og Finne som er bedre. Tatt på topplua, Lund Årsheim. Vi ser her. Det er en relativt høy linje på frisparket. Ny rom å løpe inn i for Viking. Svinges inn. Nei, sitter opp en kort variant med Solbakken. Han prøver langskuddet. Nei, vinkler inn mot Adek Benro og Diop. Her kommer Diop. Mektige kliv. Om senegaleser. Signert i vinter, så de håper mye på i Tromsø. Fremover. Så han har bare blitt bedre og bedre. Så har han hatt litt utfordring med å bli litt heit i topplokket. Vi husker han ble utvist mot Rosenborg. Da i den kampen skårte han jo
Det han også utvist fikk sitt andre gule mot Glimt I køppen. Gaute Helsrup vært litt frustrert over at han også på andre laget har fått en god del kort. Får vi se om han klarer å moderere seg litt mer I dag. Bra gjort av Yttergaard Jensen. Åh, det farlig! Fram mot Mai Traoré, som jo på utlån fra Viking. Se på den passningen da, for Yttergaard Jensen titter opp. Det gjør veteranen bra. Ja, det følsomt. Så kommer Zlatko Trippic. En annen rutinert spiller. De to kapteinene ut 45 grader. Erlien plukker opp. Den Erlien stikker Mai Traoré. Ser ut som en soleklar offside. En åpen, veldig interessant kamp så langt. Vi ser at Viking ønsker jo å presse Tromsø høyt, ønsker å presse de mann-mann, men så har Tromsø kvaliteter, så de har vist tidligere sesongen at de klarer å spille seg ut, og da ser vi at det gigantiske rom mot Ålesund før landslagspausen, når Tromsø gikk på dette sjokktapet, så lot de seg stresse litt av Ålesund sitt høye press, og løst det bedre så langt I dag. Timet litt dårlig der, Mai Traoré. Tre mål på 10 kamper for Tromsø. 4 mål på 33 for Viking. Et av de var jo I tilsvarende oppgjør siste sesong da han sikret 2-2. For Viking da. Helt på tampen av kampen. Det jo mange ligaer rundt omkring I verden at de legger inn klausuler hvor du ikke kan spille mot laget du på utlån fra. Ja, du så Jeppe Kjær skårte for Sandefjord mot Bodø/Glimt som han på lån fra I går. Ja. Han glemte seg litt I første sekund, og så kjørte han en litt moderert feiring, men jeg spent på om Traoré skulle score. Ja, her kommer han. Mot de opp. Stoppes effektivt. Men grunnen til at det ikke sånn I Norge at det ikke lov å skrive den type klausuler I norsk fotball. Det har vært diskutert mange ganger om det burde være sånn. Spillerne kan jo hamne I vanskelige situasjoner også, men han I hvert fall på hugget her, Mai Traoré. Spiller en nøkkelrolle I dag, Traoré som I bildet, og vi vet at Viking står høyt, spiller med stor risiko I sitt offensive forsvarsspill. Da det bakrom som Traoré kan utnytte med sin store fart. Gunnarsson har vært solid for Viking denne sesongen. Spilt samtlige kamper. Holdt 0 6 ganger. Ser at han trygg og fin med beina. Han setter I gang Diop. Står bra her Tromsø. Tromsås Diop. Yttergaard Jensen. Og prøver å finne Erlien. Så farlig. Når han ligger ute til venstre der, Yttergaard Jensen og kan prikke de passningene inn bak motstanders forsvar. Ser ut som en helt bevisst strategi. Yttergaard Jensen trekker inn I det rommet, og så har han følsom nok fot til å kunne skru den inn I korridoren bak stopperne. Veldig vanskelig for stopperne å håndtere når spissene til Tromsø da kommer I full fart inn der. Setter en press. Kommer Tromsø etter med laget. Dinama til Solbakken. Slår den tidlige krosseren. Men den blir for lang mot Adegbenro. Et tegn igjen på at Viking har lyst til å være direkte. Ja. Det spørs om de spiller litt for direkte. Selv om denne passningen har vært precis, så ser vi at Bjørsvold ligger helt åpen. Tromsø-lag som avgir rom... Når de oppe presser motsatt, og hvis Viking kan få til spillvendinger når de prøver å spille seg ut litt lavere I banen, så tror jeg at de kan få gode rom. Langås Erlien, gamle kjente fra Ranheim, jo nærmest oppe mot hverandre I den matchen her da. Ser vi dem...
rett ved siden av hverandre. Patinama. Tidlig ball inn. Salvesen tar ned den. Stor pass for Bjørsol. Ute til høyre der. Salvesen går selv og skyter utenfor. Ja, den via et Tromsø-bein. Men det bra angrepsspill av Viking. Fantastisk gode kombinasjoner. Starter med Salvesen som får til et godt mottak. Spiller en smart vegg her med Trippic. Og så får han foten over på sin høyre fot. Men det spørs om han ikke skulle ha vurdert. Ser vi skudd her igjen. Har en god retning i det dette innom Diouf. Men så ser vi også at Bjørsol kommer i stormen oppover langs høyresiden. Hadde vært helt ledig. Mål er det blitt på Salvesen. Låst den ut til Solbakken. Tilbake igjen. Jasbekk litt for sent ute. En kort corner-variant som ikke lykkes. Tilbake er så viktig for den måten Viking ønsker å spille på. De ønsker å ha en veldig høy offensiv høyreback, og det krever noen vanvittige returløp. Det ikke mange spillere i Eliteserien som har den motoren som Bjørsol har til å kunne håndtere oppgaven på den måten han gjør. Fire skåringer, tre assist denne sesongen, blant de beste offensive bekkene i ligaen. Ingen tvil om det. Det er en arena dette her hvor det skores mye mål. SR Bank. 51 skåringer før denne runden. Det flest i ligaen. Sarpsborg Åråsen følger deretter. 0-0 ikke noe vanlig resultat. Vestelund. Misforståelse. Finner ikke ærlighet. Langås bryter foran. Salvesen. Ja, uten adresse. Ja, eller så spørs det om Bjarte Lund Åsheim burde ta på seg en gul vest, om han trodde at Åsheim i blått der var en medspiller. Går langt ut Haugård. Danske keeperen på nesten to meter. Vært bra for Tromsø denne sesongen. Var jo lenge i England. Prøvde å leve Premier League-drømmen. Stoke. Swansea. Det ble noen få matcher, men det ble en lang periode som tredje keeper i Stoke. Og det trangt. Har han 25 baklengs denne sesongen. Tromsø er færreste i ligaen. Her kommer innlegget. Langås beiner unna. Jeg fyller Tromsø på med fem mann inn i feltet. Gunnarsen står opp, vinner ballen tilbake. Før Langås får den til Adegbenro, som denne gangen på venstre siden. Ja, jobber seg fremover her langs krittet. Der skal Diouf ha kontroll sammen med Haugård. Ser vi den rå poweren til Adegbenro der. Vestalund bare blir kastet unna i den duellen. Det var jo vikingspillet mellom 2015 og 2017. Det var litt nostalgi de to signeringene de gjorde. I Bell og Adegbenro. Håper at de kan gi de pondus, kvalitet i denne krevende del 2 av sesongen. Så beholdt til Brekalo. Hadde et overkommelig kampprogram. Det var mange som hadde Viking som gullfavoritter en periode. Men da initiativet igjen hos Bodø Glimt. Bjørsol. Trippic til høyre nå. Ligger Samuel Adegbenro på motsatt kant. Liten switch der mellom de to kantspillerne.
Patinama. Samuel. Patinama. Så kommer innlegget. Ja, ut 45, men det ser jo... Yttergård Jensen tidlig leser den som en åpen bok. Så ser vi litt av det spillet som Viking ønsker å få til mot en back femmer. Ønsker å få sidestopperne til Tromsø med ut på løpetur. Skape litt tellefeil ubalanse I den bak femmeren til, til Tromsø. Mens her har Tromsø-forsvarende god kontroll. Her Tromsø detter ned 5-3-2 når Viking har full kontroll. Adek Benro igjen på et drive. Får ballen inn mot første stolpe. Salvesen litt for sent unna. Og Antonsen tar ingen sjanser. Har åpnet friskt her. Vært et aktivum så langt. Og så mister Haugård den. Han mister ballen. Og Viking får en gratis mulighet. Ja, dårlig kommunikasjon bak der, eller hva det som skjer? Den danske keeperen frustrert. Ser vi den situasjonen igjen. Spilles inn. Ser det ut som en liten misforståelse, men først og fremst det bare Haugo som rett og slett glipper den ballen, og han går opp I ryggen på Slako Tripic der. Såper på hanskene. Tripic, heldigvis for Tromsø, ikke helt våken. Får ikke med seg at den ballen går bak igjen. Ja. Salvesen som får avsluttet der, tror jeg. Og at Haugård kommer ut og retter opp sin egen feil. Her ser vi en gang til. Så går han I kne på Haugård. Ja. Så det Salvesen som påskrudd. Men retter opp, som du sier, den måten. Det må vel noteres som en målsjans. Ja, fint av Nilsen Tangen, Tripic. Litt unøyaktig. Romsås, en bra passning til Erlien. Silkemyk til mottak. Tilbake til Romsås. Erlien, de to kombinerer fint. Jobber seg fremover. Bjoff. Yttergård Jensen. Legg med venstre foten. Ja, det hardt. Mot første stolpe. Diop har ikke full kontroll med den klareringen. Og her da! Ja, det kaldt og godt. Fint samarbeid. Tidlig gangsetting fra Gunnarsson mot Tripic. Vanskelig ball å ta ned. Vi har jo sett tidligere sesongen at Gunnarsson har presisjon og oppblikk til å kunne slå I gang et angrepp. Her ser vi innlegget fra Joff. Strålende innlegg. Hardt, mye kraft. Igjen I rommet mellom Viking sine stopper og keeperen. Vanskelig å forsvare, men også en god klarering der av Diop. Yttergård Jensen. Igjen. Inn I bakrom mot Jakob Napoleon Romsås. Han har vært en hit I Tromsø denne sesongen med sine 5 skåringer. Mange herlige offensive bidrag. Tromsø veldig godt forberedt på de krosserne der. Her ved Vesterlund som ligger riktig plassert og har full kontroll. Ja, vi ser at wingbacken til Tromsø går ned tidlig.
Da får de dekket hele banens bredde. Da skal det mye til for at Viking skal kunne krosse ballen presis nok til at kantspillerne kan ta den ned og begynne å utfordre. Man spiller det på høy risiko, men det går bra. Mellom Haugård og Zakarias Oppsal. Så Erlien nesten får den. Jesbekk gjør en veldig god jobb. Diop med utsida foten mot Tripic. Med Salvesen. Men der har Anders Jensen kontroll. Det er nesten et veldig godt angrep av Tromsø de er ferdig å sette sammen her. Men så er det Jasbekk da, som er så helhjertet i sine defensive løp. Tromsø sin. Er det en bra grunnspill Tromsø, der de har hatt hele sesongen. Ingen tilfellighet at de ligger der de ligger. Blir Diop litt overivrig. Se hvor trygge de er med ballen sentralt. Nummer 11 og nummer 22. Zakarias Oppsal, Ruben Yttergaard Jensen. De er veldig toneangivende når Tromsø spiller seg ut bakfra. Skaper ting mot etablert forsvar. Det som ofte slår meg med Tromsø er at det ikke snakker om å sprinte. Det er bevegelse som det ofte snakkes om for å komme seg fri. Det er spillere som kjenner systemet så godt at de står i gode posisjoner. Det er Tromsø som nesten har en god ball til Erlien. Som er toppskåreren til Tromsø med 11 fulltreffere. Gunnarsen. Vesterlund har kommet til et innlegg her. Ta med støtte. Velger å spille et langt angrep her. Sepp Yttergaard Jensen og Oppsal. Det er strålende kombinasjoner. Så leser Langholz gjennom bruddspasningen, og Viking kan kontre. Adegbenro slipper den til Nilsen Tangen. Tilbake til Adegbenro. Men det er godt taklet av Jostein Gunnarsen. Leser den tidligere, Gunnarsen. Strålende takling. TV-takling, hvis det går an å si. Hello. Så 5 minutter har vi spilt. Stillingskrig. To gode lag. Tromsø har hatt noen fine minutter nå. Ja, mye ball. Jeg tror det er Gaute Helstrup som er mest fornøyd av trenerne på sidelinjen. Synes Tromsø har fått bruke ball mye. Viking har ikke helt funnet ut av presset. Tilbake til 2021. Sist Tromsø vant her i Stavanger. 16. mai til og med. 1-0. Thomas Totland matchvinner. Det er en skummel ball inn i bakrom. Langås har god kontroll. Skjermer Traoré unna ballen. Har jo en vanvittig toppfart, Sondre Langås. Ble målt på trening til 36,6. Når han setter i gang med sine lange klyv. Som en god formel det i norsk fotball de siste sesongene. Gjøre gode rekrutteringer fra divisjonen under og kanskje under der også, som Tromsø har klart. Se på her, dette her mellom Yttergaard Jensen og Zakarias Oppsal. Var det det du kalte TV-takling? Ja, gjør seg enda bedre i slow motion. Ja, det er noen som mener det blir for lite sklitaklinger på kunstgress kontra gress. Det er satt klokkereint. Se hva de prøver på der. De dytter jo Jakob Haugård høyt opp. Bruker han aktivt som et oppspillspunkt. Det har sett det har blitt mer og mer moderne i fotballen. De siste årene. Unge, moderne trenere som kommer opp, tenker alternativt.
høy klasse på den touchen her fra Nilsen Tangen også. Vi ser han så godt orientert og legger inn en retningsforandring I touchen. Da Gunnarsen satt ut av spillet og har ikke noe annet valg enn å lage frispark. Frispark igjen. Så Viken bygger opp tydelig med to seksere. Og så kanter som kommer inn, bekker som kommer opp. Slutter Nilsen Tangen. Lag som gode med ball, har et fint grunnspill mot etablert forsvar. Ettergård Jensen, farten har aldri vært hans styrke. Passningsfoten den god, men igjen så løper Mai Traoré I offside. Litt for ivrig ved par anledninger Traoré. Ser tanken god, men timingen akkurat litt for tidlig. Helserup sier han to ganger han har løpt unødvendig offside. Hvor det plass. Der det stor rom. Når Tromsø så flinke til å spille seg gjennom det første presset til Viking, så vet vi at Viking sårbar nettopp I de situasjonene der. Veldig ofte får spissen inn I situasjonen der. Holder igjen løpet sitt, buer litt I stedet for å løpe rett fram med blikket ned I bakken. Det blant annet der Erling Breit Haaland helt fantastisk til å time det. Daniel Landskog, vel en av de beste vi har hatt I norske toppligaen. Til ja. Å stikke inn I bakrum og time de løpene som spiss. Det en kunst å gjøre det. Kommer Traoré opp på nivå DS når det gjelder timingen på bakomsløpene, så tror jeg nok at Viking henter han hjem igjen fra lån rimelig kjapt. Det en god spiss det også. Det ødelegger jo de offensive mulighetene når man løper inn I offside på den måten der. Litt umotivert. Her flytter Tromsø ballen på nydelig vis med en berøring. Så kan det enkelte kamper være nok da jo å treffe med den timingen en gang, så man igjennom og skårer. Og her kommer de inn bak, for det Diouf som går hele veien ned til linja. Og der en plass ute. Erlien slår opp litt ut med armene. Vil ha den 45 grader ut ved straffemerket. Der ser vi gjennombrukskraften til El Hadji Malik Diouf. Ser vi Tromsø-lag som flinke til å variere. Har spilt en del kort før de her går veldig direkte fra Haugås sin presise venstre fot. Og så det gode innløp. Først fra Traoré, og så, som du sier, Erlien som ligger på straffemerket og venter, men som ikke får den. Selv om vi ikke har så mange målsjanser eller situasjoner foran... De to keeperne. En veldig artig og god fotballkamp, også taktisk sett. To lag som... Jeg skjønner at de høyt oppe på tabellen, jeg ser det, for det mye gode prestasjoner her, uten at det blir så farlige muligheter. Spesielt grunnspillet til begge lag, synes jeg imponerer. Jeg helt enig. Dette to av de lagene I Eliteserien med tydeligst, klarest identitet. Det to lag som har spillere som stoler 100% på det oppsettet de har, og derfor havner de ofte I gode posisjoner. Spesielt Tromsø synes jeg I dag har imponert med den roen de viser med ball. Men begge lag også uten sin viktigste midtstopper til oppgjøret, uten at vi har savnet det, for å si det sånn. Langås, de oppe har klart seg bra, og de tre bak hos Tromsø også har vært solide uten Syche. Blant
blant annet Gunnarsen som bryter der. Vi ser da om Viking kan spille et godt og langt angrep. Mens Tromsø etablert på egen halvdel. Bjørsjo. Nei, han den som kan skape litt ubalanse. Han kommer fram fra sin høyre bekkposisjon. Benro. Ja, det sterkt. Flott vending. Her kommer han seg innenfor 16. Og går over en. Og det frispark imot. Og et gult kort for filming. Andek Benro blir rasende. Ja. Eskås ikke i tvil. Tett opp i situasjonen. Spent på å se hva reprisen viser oss. Dette er jo strålende. Gjenviser han styrken sin i den første situasjonen her mot Diouf. Holder balansen, holder ballen i spill. Trekker seg innover og forbi. Ja. Får vi her da. Det er noe der for kontakter. Dette går en som trekker seg unna. Fansen med en voldsom pipekonsert etter at de ser situasjonen på storskjermen. VAR skal sjekke denne situasjonen. Dette kan bli gjort om fra gult kort for filming til straffespark for Viking. Ingen tvil om hverken Morten Jensen eller supporterne her, Viking-supporterne, hva de mener det. Situasjonen ruller en gang kjapt over storskjermen. Utløser jo ramaskrik når hjemmepublikum får se den igjen. Ja, Zlatko Trippic står klar. Ja, spill videre. Det kommer til å bli diskutert heftig. Så i hvert fall ut som det var veldig hardt med gult kort for filming. Ja, men så vurderer vel VAR om at det ikke er nok kontakt til at det kan vurderes som en åpenbar feil, og at de derfor ikke kan la Eskås ut til skjermen. Straffe er blitt vanskelig det også. Vi ser på Diouf. Det er i hvert fall corner. Den regelen er fortsatt grei. Får vi situasjonen igjen her. Yttergård Jensen sin venstre fot som tydelig i kontakt med Adegbenro sin høyre fot. Enorm frustrasjon fra Vikingbenken. Tenk om han nå blir utvist senere i kampen for gult kort nummer to. Eskås i fokus. Vi ser på corneren til Tromsø. Skårte på en fin innøvd variant i forrige serierunde mot Ålesund. Som brakte de tilbake i kampen. 1-1 ved Erlien. Denne var ikke like godt utført. Men her kommer legget mot bakerste. Ja, det er dårlig utnyttet av Tromsø. Der har de mye spillere i boksen. Et svagt innlegg av Antonsen. Som jo normalt har en veldig god innleggsfot. 5 målgivende passninger har han. Fra sin venstre stoppeposisjon. Viktig på dødballer for Tromsø. Han vinner Salvesen i lufta. Spennende sekunder det på SR Bank Arena. Folk holdt pusten under VAR-sjekken. Trippic mister Oppsal tidlig opp mot Traoré.
Ser to offensive keeper her. Står ute, rydder opp utenfor 16 meter. Klare for å snappe opp gjennombrudspasninger. Det de helt avhengige av for at de skal kunne spille med en høy backline, for at de skal kunne minske ned avstandene. Ikke unngå å forsterke laget. Da kan ikke du ha et forsvar som faller av første anledning. Det lukter at den skal komme hjem, men Langås utfører passningen bra. Par lange touch nå fra Zlatko Tripic. Og her Adegbenro. Litt for sent ute. Haugård leser spillet. Går Jensen, her Traoré, og igjen akkurat det vi snakker om, en keeper som er god, leser spill og bryter foran, og kan sette i gang angrep på da, når du er offensiv på den måten der. Romsås, det lekkere steget, tett ballkontroll. Ja, sitter litt og lurer på hvor mange ganger Viking kan la Yttergård Jensen få lov til å stå og prikke opp disse ballene. Står det spiller. Inn foran, og det en stor sjanse. Erlien litt for sent ute. Se dere løpsduell her. Mellom Jensen og Salvesen. Legg merke til Oppsal der. Hvor tydelig han å vise seg for Haugård. Gi en alternativ. Det var jo noe av det Tromsø mente de måtte korrigere etter tapet mot Ålesund. For få spillere som bør seg fram. Vært langt, langt bedre også på det her i dag. Ja, vært veldig god her. Zakarias Oppsal, sentralt på midten inn her igjen. Bra mottak og flott vending. Gunnarsen prøver skuddet. Ja, gjør det. Havner hos Solbakken. Her kan Zlatko Tripic kontre for Viking. Det tre mot tre situasjon. Her det plass for Adegbenro. Å hente den helt nede ved cornerflagget. Tromsø får spillere på riktig side. Adegbenro. Hvor går han denne gangen? Mot høyre foten sitt. Innlegget helt over på motsatt side. Der Patinama plukker opp. Det var en liten stund ubalanse hos Tromsø, men se hvor hurtig de kommer på riktig side. 5 minutter til pause. Så står det 0-0. Mellom Viking og Tromsø. To lag som vil ha medaljer. De vil ha e-cup-spill på sine kunstgressarenaer neste sesong. Nilsen Tangen får ikke fatt i den. Han har vært meget god i denne første gangen, og der kommer gullkortet til Erlig igjen. Gigant Sondre Langås. Både offensivt og defensivt. Trygg, rolig, vist farten sin ved et par anledninger. Og en spiller Tromsø var veldig, veldig interessert i å hente før sesongen. Prøvde jo, men hadde ikke økonomi til å være i nærheten av det Ranheim krevde den gangen. Champions League på tirsdag. Manchester United mot FC København. Mange spennende kamper både tirsdag og onsdag kveld. Salvesen her. Skuddet blir blokkert. Og bryter Yttergård Jensen. Tromsø baktunge her. Tråst knaller til der borte. Blitt 35 år, Ruben Yttergård Jensen. Spiller fortsatt god fotball.
står med hele 39 A-landskamper for Norge. Bra sving ute I Europa også, Kaiserslautern, Groningen. Så en periode I Brann, før tilbake I Tromsø, 2020. Synes dette her selvfølgelig veldig gøy, som ekte Tromsø-gutt, å spille på et så godt Tromsø-lag. Det tok sølv I 1990-2011. Det har blitt tre bronsemedaljer. 89-2008-2010. Noe tilsvarende mulig denne sesongen, hvis Romsås og Co. kan finne en åpning. Oi! Han litt helt på grøtten her nå. Midtegard Jensen, fyrt opp av det som skjedde ute ved linja I sted. Så kommer det gule kortet. Sesongen. Blir han nå stå over en kamp da? Utover høsten. Bakken til Jasbekk. Nærmer oss 45 minutter. Meget sjansefattig I første omgang. Det som vil bli diskutert straffesituasjonen til Adegbenro. Her kommer Slatko Trippic til innlegg. Dette gjør han bra. Adegbenro på tvers ned mot Salvesen. Solbakken plukker opp med 16 meter og skyter. Har fått den dimensjonen I spillet sitt denne sesongen. Solbakken, at han kan avslutte fra distanse. Husker perlen mot Glimt. Her treffer han ikke like bra. Sterkt av Adegbenro å vinne den. Hedder han ned I god posisjon. Men så det også vanvittig godt forsvarsspill. Fortsatt helt ren treff på den der Solbakken. Og så det noen veldig, veldig morsomme bilder utenfor kamera. Når Tromsø sine stoppere gir hverandre en high five med brystkassen. Salvesen som sent inn I Haugård. Stjeler noen meter ekstra her. Haugård etter å ha fått beskjed om å dytte ballen tilbake innenfor 16. Sevilla-Arsenal skal vi også se. Kan Martin Ødegaard score på Ørjan Nyland? Sevilla, sterkt uavgjort resultat I går mot selveste Real Madrid. Mens Arsenal hentet opp 0-2 til 2-2 mot Chelsea. Ja, det bra ball. Ærlig igjen. Men det gode mottaket. Så mot Vesterlund. Her Solbakken. Klarerer den unna. Igjen Gunnarsson våkent ute. Her passerer vi 47 minutter. Og der sier Espen Eskås at denne første omgangen over. Havnet I fokus. Adegbenro og hjemmefansen de ville ha straffe. I stedet så blir det et gult kort for filming. Det det mest dramatiske som har skjedd de første 45 minuttene. Det står 0-0. Vi tilbake med høydepunkter og reaksjoner om litt.
Velkommen tilbake straks andre omgang, men den første Gaute Hellstrøm, den var intens. Jeg er enig, det er en jevnt, tett, tøff match, og vi er klar for mer. Lykke til. Takk for det. Da tar vi inn Morten Jensen her også. En hjemvendt diplomat kom til oss i pausen, Samuel Adegbenro, som sa dommeren dømmer, og det var greit med gult kort og ikke straffe. Hva synes du? Nei, for seg meg enige med Sammy. Vi må la fokus på oss selv i nesten 14 noe med, så dommeren er bra han, og jeg tror vi må ha høyere balltepp, og skal man greie å bryte ned det her. Og andre omganger, det kan dere jo sånn relativt greit her i stedet. God den veien, blevet god den veien. Lykke til. Takk. Vær så god, Morten. Ja, det er jo ikke helt uvanlig, du var inne på det også, 0-0 til pause, og så kommer Viking etter hvilen. Spiller mot Felto, spiller mot sine egne supporter her. Pleier å få enorm energi av det, Viking. Så er det et Viking-lag som må gjøre noen justeringer. For det at første omgangen synes jeg Tromsø var det beste laget, det førende laget. Kommer hit helt uten respekt for Viking, bruker ballen godt. Herlig. Dioff. Romsås. Oppsal. Kjente bydeler det på Oslo Øst. Det har vært en suksess det for Tromsø. Hente spillere fra litt lavere nivå i Oslo-fotballen. Paintsil, Romsås. Oppsal. Til nitidig scouting fra Jon Imo Matland. Vi har funnet et marked der. Få guttene opp til Tromsø, en mer profesjonell hverdag, og gjøre gode eliteseriespillere av de. Har jo også Dodo Gai på benken Tromsø, som de har hentet fra KFUM. Her har vi Oppsal. Vesterlund. Sett Viking mange ganger denne sesongen, så har de ofte klart å dominere midtbanen, Jasbekk, Solbakken, Nilsen Tangen, men så var ikke tilfelle her første 45. Nei, overhovedet ikke. Har slitt med etablert et vedvarende press, har slitt med å holde trykket med ball over tid, har hatt noen tilløp der de får satt sammen noen passninger inne på Tromsø sin halvdel. Men det har vært sporadisk, mens Tromsø har fått låne ballen i lengre sekvenser. Så for de som har... Oi, her da! Til Mai Traoré. Her blir han overmodig. Da kan de få gratis sjansen, Tromsø. Og så er det misforståelse bak der. Og avslutningen blokkeres av Langås, som strekker høyre armen selvkritisk i været. Den første passningen der, den er meget farlig. Ser, kommer alt for mye under den. Så er det godt lest av Traoré. Så ser vi at Erlien er rett bak keeper Gunnarsson der. Og misforståelse mellom Solbakken og Patinama etterkant også, som gir Tromsø den andre muligheten. Her har de corner med Kent-Are Antonsen. Fem målinne denne sesongen. Slår gode dødballer, og her er det vel 1-0! Ja da! Det kommer etter en corner! Og det er Lev som er sist på den, hans 12. for sesongen. Han skåret cornermål mot Ålesund sist, og han gjør det da for andre kamp på rad. Og det er en kjent suksessoppskrift for Tromsø dette her. Dødball fra Antonsen, og så dukker Erlien opp og skårer. Og det er jo en genial variant om det er dette de prøver på. Corneren som blir slått inn på første. Vi ser, er det Dioff som bare flikker den videre. Lager kaos inne foran Gunnarsson i vikingmålet. Og da er Erlien så smart, så våken som han alltid er. Får satt den med skotuppen sin og i mål. Han er en dukkoppspiller. Her er han først på den inne i grøten. Det er en viktig egenskap. Sesongens 12. fulltreffer. Han har skåret på 4 av 4 straffespark, men nå begynner det å bli bra med spillemål også. Han er neppe fornøyd med hvordan de forsvarte seg på den dødballen der.
Viking. Og her ser vi live-tabellen. Tromsø opp av poeng med Brann. Viking med 52. Mens i Bodø var de nok meget fornøyde med den scoringen der. Det er jo to erkerivaler i nord som fort kan komme til å heie på hverandre denne høsten her. Glimt som naturligvis håper at, gjerne håper at Tromsø vinner her i dag. Og tilsvarende om Tromsø skulle ende på fjerdeplass i serien, så vil jo de heie på Glimt i køppen. Da vil det åpne seg en Europacup-inngang for fjerdeplassen i Eliteserien også. Bra det. Stemmer ikke teknikken. For en jobb han har gjort med dette laget. Helte Hellstrøm, her kommer de igjen, og det to! Og det 2-0 til Tromsø, og det Vegard Erlien igjen. Viking mister ballen på vei framover, og det Erlien og Tromsø som dobler ledelsen. Viking i ferd med å kollapse. Ser vi Tromsø som bryter her. Trippi som har hatt en svår kamp i dag. Og sånn at ballen ender hos Erlien. Ser ut som han er med på. Skal vi danse? Definisjonen på eleganse. Vegard Erlien. Når han glir forbi Langås der og setter den med venstrefoten i lengste. Det er så kontrollert. Det er så rolig. To kjappe fra Tromsø. Blitt 25 år, Erlien spiller sitt livsfotball. Fram via ungdomsavdelingen til Rosenborg. Vært i distriktet her tidligere. Sandnes Ulf skåret mål der. Samme gjorde han i Ranheim, men har jo virkelig løsnet da. På absolutt høyeste nivå for Tromsø. Benro med fine finter blir stoppet. Bjørsson vinner ballen tilbake. Salvesen skal gå igjennom. Det er en bra blokkering, for der har Salvesen en mulighet å sette den lengste hjørnet. Roper på Hens. Farlig område, og det er nesten for Diop, som nå er fremme på det som er av dødballer, men fortsatt ikke har skåret denne sesongen. Ser vi Diop da, kommer jo fri. Lurer på om den treffer skulderen til Diop. Ser vi avslutningen til Salvesen her. Nei, den går i ryggen på Jensen, og dette her har jo vært Tromsø anno 2023. Disse blokkeringene, disse dette oppoffrende forsvarsspillet, så ser vi at de andre Tromsø-spillerne er nede og jubler med Jensen. 25 baklengsmål har det blitt. Færrest i ligaen. Her er det gult kort til Jostein Gunnarsen. Dørball i god posisjon. Da Trippic svinger den inn. Med kraft, og her er det farlig! Hvem er først på den? Han får beina den unna. Diouf. Godt slått inn her av Trippic. Så ser vi at ballen ligger død. Farlig zone. I corner. Og igjen avslutning mot mål. Og der har Haugård en lang arm. Og fifter den over. Ja.
på Tromsø-fansen. Holder liv. Viking presser på for en redusering. Gjentatte dødballer nå. Da blir det blåst her. Ja, via dommeren. Da er det dropp. Diouf. Solbakken. Litt hekt opp der, men mister ballen. Her er han tilbake med den. Salvesen. Jeg er avhengig av det neste målet her nå, Viking. Skal dette bli en spennende fotballkamp? Har forsvart seg mesterlig i hele kveld. Nå kommer Viking til å kaste fram alt de har. Det blir en ordentlig test dette her for Tromsø. Ser vi kampen endret til en tydelig karakter etter 2-0-målet. Da er det et Tromsø-lag som spiller med på resultat, legger seg lenger ned. Og et Viking som umiddelbart svarte med tre gode muligheter på dødballer. Jaspek kommer over oppe fra Bjørsjø, litt overraskende på Adegbenro. Dette er Vegard Erlien. 13 fulltreffere har det blitt nå så langt denne sesongen. De andre gutta på den toppskorelista, det er mer ventet enn han. Pellegrino. Her har vi Erlien. Anders Jansen. Han har vært så god i noen ganger at det er litt fint av deg. Bård Finne, Lene Olsen, Faris. Men Erlien er en liten skrill at den er der oppe på 13. Det er en herlig solskinshistorie. Det er det. Til inspirasjon for veldig mange rundt om i fotball-Norge. Erlien er 25 år, spilt i lavere divisjoner, kom fra Ranheim før sesongen. Ja. Her skal vi få begge skåringene.
Vi må nesten tro at dette en innøvd variant I det corneren slås veldig lavt på første stolpe. Enten det eller så det I utgangspunktet en elendig corner, mens dette her det magi av Vegard Alén. Ser opp, en liten finte der, setter Langås totalt ut av spill, og en meget kontrollert avslutning. Slår jo nesten bare en passning bort I hjørnet av Alén. Meget høyt nivå på den 2-0-gålen. Naturlige avsluttere som setter ballen på den måten som han gjør på 2-0 der. Helt avslappet, rolig I kroppen, full kontroll I situasjonen og bare... Ser vi bakgrunnen her at Lasse Nordås gjør seg klar for å komme inn. Ja. Spiss. Ser hva det betyr. Om Diouf kan fortsette. Eller Maitre Aré. Kan fortsette som står utenfor her nå. Kommer på banen I dette øyeblikket. Da det kanskje han som skal ut. Jeg tror at det Traoré som skal ut, ja. Erlén to skåringer nå. Ville vært rart å ta han ut etter den kampen han I ferd med å få. Bra Jasbekk. Nilsen Tangen videre, og der avslutningen kommer mot den nærmeste hjørnet. Pakinama som havner I avslutningsposisjon. Ofte kommer avslutningen I det lengste hjørnet I de situasjonene. Pripic. Ut fra Traoré. Lasse Nordås står klar, og da kommer vel bytte. Ja, da det Traoré som går av. Nordås som kommer inn. Sier jo litt om at det et Tromsø som en klubb I utvikling, når de kan ha Lasse Nordås på benken fra start. Det jo en spiller de har ønsket å få inn på permanent basis veldig lenge. Spiller som passer godt inn I Helstrups måte å spille på. Enormt sterk feilvent. Ja, Tromsø ferd med å hjelpe. Nordås tidligere klubb Glimt. I øyeblikket. Her ser vi han fremme I press på Diop. Går inn og blir spissmakkeren til Erlien. Ser ut som Viking skal gjøre et bytte. Joe Bell som har fått på seg... Her ser vi sjansen til Viking, til Pakinama. Bærer litt preg at han ender på Pakinama sin svakere fot på høyrefoten her. Her kommer Jasbekk, og så det mål! For Viking, de holder å trykke opp. Og der leder kampen igjen. Det har vært strålende kamp etter kamp denne sesongen. Patrick Jasbekk. Banker den I det lengste hjørnet. Skåret mot Lillestrøm tidligere I sesongen da de vant 2-0. Og her han frem på med en meget viktig skåring for Viking. Se mottaket. Og så klinker han den I det lengste hjørnet. Og det en nydelig bevegelse han gjør der. Vanvittig godt mottak. Ballbehandlingen på små områder. Får den ned fort nok til å kunne trekke av med sin venstre fot der. Så setter han den strålende til side for Haugård. Bra. Australia og Sydney før denne sesongen. Ja, kom bytte da, eller holdt I det igjen? Nei, Joe Bell som fikk på seg gobbeljakken her, ja. Men nå tok han den av igjen, får vi se. Fikk ja, de venter litt. Sette seg, ja. Det spørs om det var Jasbekk som egentlig skulle ut da. Ja, da fikk Viking det neste målet. Vi vet Viking denne sesongen med skåringer fra innbyttere. Sene avgjørelser som har sikret I poeng I kamp etter kamp. Dette på ingen måte over. Det vil være et enormt boost for de resterende kampene om de skulle klare å komme tilbake her fra 0-2.
spiller det seg fint ut. Solbakken til Langås. Hele veien over. Bjørsjord. Pitter opp, og det er strålende spill! Og så bommer Jaspek på det. Det er en enorm mulighet til å score. To kjappe for et spill av hjemmelaget. Et fantastisk angrep. Spillvendingen her. Bjørsjold som kommuniserer godt. Tar den. Slusserer et innlegg her. Viking nå som gjør alt riktig. Helt frem til avslutningen i øyeblikket. Dette her har Jaspek gjort veldig mye bedre mange ganger før. Større sjanse enn det der får man nesten ikke. Flott mottak, setter fart. Sande Svensson og Herman Haugen synes det klart til å komme inn for Viking. Ingen hens på Diouf som får fortsette. Langås bryter den passningen. Nilsen Tangen. Tripic stikker. Få ballen i beina. Fint mottak. Patinama fyller på. Tripic. Og nå skal begynne å vise seg fram. Solbakken. Tripic. Salvesen. Jager der inne. Taper duellen mot Diouf. Er det nå de største stjernene til Viking skal stå fram? Siste snæve halvtimen, Solbakken, Tripic, Salvesen. Det er nå de mørkeblå trenger sine største profiler. Vi ser om byttene kommer her. Bjørsjord. Posisjon, Sande Svensson inn i en offensiv posisjon, og Viking 11 mål fra innbyttere denne sesongen. Neste lag på den statistikken, det er Molde med 8, og Sande Svensson har skåret som innbytter i sesongens første oppgjør i Tromsø, sikret 1-1. Kanskje er det han som kan få til noe for Viking her. Siste del av kampen, her får i hvert fall et hjørnespark. Ut som Hjertedal skal inn for Tromsø etter hvert. Kornal skal slås her først. Mot første stolpe. Vesterlund får den unna. Solbakken, Tripic. Innlegget på touchdown hele veien over. Haugård er litt i trøbbel, men slår den til corner. Han må nok ut i full strekk et par ganger her. Siste del av kampen, Jakob Haugård. Skal dette bli 3 poeng for Tromsø? Her kommer bytte. Ut med Jakob Napoleon Romsås. Inn med Jens Hjertedal. Meget spennende. 17-åringen. Og snart blir 18. Lange, elegante midtbanespilleren. Kommer keeper ut, feilvurderer. Her er Diouf inne og jobber mot eget mål, men får den unna. Men så blir Haugård liggende. Det samme gjør Gunnarsen.
Så er det situasjonen igjen her. Haugå som er offensiv. Og så spørs om han lander opp på Gunnarsen. Det han bommer i første grovt Haugå. Andre store bommen i kampen. Der er Tromsø heldig at Langås ikke får bedre kontakt på den ballen. Og Haugå bommer. Gunnarsen på beina igjen. Gjentatte dødballer fra Viking. To ender i været fra Zlatko Tripic. Mer luft lenger bak i feltet denne gangen. Gunnarsen forlenger. Her har vi innbyttet Svensen. Jaspek. Innlegger ryggen på Oppsal. Viking skal kaste langt. Herman Haugen kom inn med sin kastarm. Ja, får den dimensjonen i spillet da. Siste 20 her med Haugen på banen. Kaster langt. Den godt forberedt der. Så skuddet fra distanse. Det ikke så dårlig det fra Zlatko Tripic. Klarer å presse den ned. Men den sniker seg utenfor. Fortsatt 20 minutter igjen av ordinær tid. Nå det Viking som styrer det aller meste. Tripic som får ligge helt alene i returrommet. Får godt treft der Tripic, og så ser vi at den skrur bort fra målet. Sterk ryggen på Nordås. Så vi Haugå velger å spille langt i situasjonen der han i første omgang kanskje hadde prøvd å spille sidestoppen i stedet for. Valgte å gå litt lenger i andre omgang her, Tromsø. Gitt vekk ballen oftere enn i første omgang der de klarte å ta brodden av presset til Viking gang på gang. Solbakken setter fart. Upresist fra Zlatko Tripic. Bra jobba Nordås. Skjermer ballen. Holder den i laget. Sånn at Tromsø kan få en litt roligere periode. Strålen igjen av Oppsal. Vesterlund utfordrer Patinama. Kommer til innlegg, og det farlig. Og nesten så den dupper i mål. Ja, det farlig det der. Gjør dette veldig godt, Vesterlund. Får Patinama på hele. Og så prøver han å finne Nordås med den lille kippen her. Men det kunne blitt scoring. Det er noe farligste som er det, vet du, å misslykke innlegg. De kan gå i mål. Så det internasjonal fotball i går kveld. Modric for Chelsea og Griezmann for Atletico Madrid. Det var trent samtidig. Det spørs noe om Carles misslykket hvis det blir skåret. Ja, det er jo det. Griezmann innrømmer det til og med etter kampen. Her ser vi Vesterlund da. Med fine finter, og så er det innlegget. Men som et innlegg, men dupper nesten inn på bakerste. Har i hvert fall ikke full kontroll der. Patrick Gunnarsson. Ser ut som foten til Gunnarsson som henger litt igjen i gresset der. Men han er oppe og går igjen. Går den hele veien igjennom? Nei da. Han er ute igjen. Våkent. Jakob Haugård. Der ble det passning fra keeper til keeper.
frispark til Diop. Er først på ballen, og så går Nordås I kroppen. Ja, sesongen står og veier litt nå for Viking. Det så lyst ut. Etter 2-0 mot Haugesund, 4-3 mot Sandefjord. Så kom tap I Molde. Uavgjort mot Odd I Skien. Her det på vei mot et nytt tap. Om ikke noe spesielt skjer det siste kvarteret. Tromsø har OK kontroll. Men leder bare med ett. Da lever dette her selvfølgelig. Nilsen Tangen med feilpassning. Slår Yttergård Jensen bort ballen I neste sekvens. Slitne spillere. Stor prestisje, mye på spill. Joe Bell står klar igjen. Feilpassning fra Tripic. Nordås gjør akkurat det han kommet inn for her. Holder på ballen og gi Tromsø ro I spillet. En oppspillspunkt. Hjerte Dahl. Ja, dette bra spill. Herlig igjen. Nordås, to spissene kombinerer. Det fint spill av Tromsø. Solbakken lukter det innlegget. Står Tromsø opp, gjør det vanskelig for Tripic og Patinama. Jensen vinner I lufta. Hjerte Dahl sine lange kliv. Spiller Erlien, skal nummer tre komme. Han velger støtte. Og så avslutningen fra Yttergård Jensen I stedet. Da får I hvert fall avslutte angrepet. Da tror jeg vikingbyttene kommer her. Trippelbytte, det det? Ja, det Delanley, Aukland. I tillegg til Joe Bell, som skal inn. Ja, hva tanken her til Jensen og Lunde Årsheim? Jasper, som har vært på U-landslagsoppdrag med Australien sitt U23-lag I den pausen som var. Det tærer nok på kreftene, har løpt ekstremt mye I dag. Ja, og Solbakken og Nilsen der igjen tok hele midtbanetreet da. Ja. Ja. Mange som har ment at Joe Bell sitt inntog har ødelagt litt av flyten sentralt for Viking. Men det Viking leverer første omgang I dag tyder på at har vært problemet til Viking har vært større enn Joe Bell. Ja, det ble jo kåret til den store overgangsvinneren. Hadde klart å beholde Brekalo og signerte Joe Bell Adegbenro med store karrierer I Viking fra før. Så det jo den posisjonen Joe Bell spiller nå når han kommer inn for Solbakken I sekserrollen. Han har vært best I tidligere. Vikingtrenerne mener jo også at han har tillagt seg noen uvaner I Brøndby som de måtte jobbe med å avvende han. Her han ballen. Ja, kan være med å snu det nå. For de mørke blå. De må ha mer kvalitet. Aukland som aggressiv. Kommer inn med friske bein. Vinner ballen tilbake. Får applaus for sin første involvering. Så det Tripic. Nå han innleggsposisjon. Her Sander Svensen. Så det Landler. Og så det! Eller det Aukland? Ja, det Aukland. Det Aukland som skårer, ja. Først lykkes han med sin første involvering. Og så det 2-2 rett etterpå. Og får noen bytter, da. Sondre Aukland kommer inn og setter 2-2. Du snakket om det, Morten, hvor effektive byttene til Viking har vært denne sesongen. Nok en gang, når de har brukt opp alle byttene sine, så det ung gutten Aukland som får æren av å sette deg inn. Gjør det mesterlig, bruker ett touch på å sikte seg inn I Leinsted, mellom beina på Gunnarsen, I knottene på Haugård. Men det nok til at den går inn I Leinsted, og da
vi se om Viking klarer å mobilisere her de siste 10-15 minuttene for å kunne ta alle tre poengene. Ja, det var et fint tidspunkt å score sitt første eliteseriemål på. Så skal det sjekkes av VAR. Hva er det de kan se på her? Neida. Mål, skriker Spiker. Ganske så tidlig. Artig da for stortalentet komme inn og presentere seg direkte. Først en kjempeinvolvering hvor han vinner ballen tilbake tidlig i angrepet der, og så avslutter det. Det har jo vært en slager på yngre landslag fra han var 15 år, Auklev. Godt gravende. Utlånt til Åsane Jerp. Nå kan det definitive gjennombruddet komme. Og for et kok det blir her om 3-2-gålen skulle komme til hjemmelaget. Svinges den inn, og her Langås får ikke presset headingen ned. Sitter litt med følelsen av se på denne gjengen her. Felt 2, Vikingordene. De har... den 12. mann er jo blitt en klisjé, men her på SR Bank Arena så har Vikingsupporterne, spillerne sier det selv. De føler at de får superkrefter av å spille foran denne gjengen her. Nordås inn i bakrom. Mottaket sitter foran stokket til lange beina her. Han vender opp. Bra blokkering av Langås. Henger med. Og da kommer flagget opp for offside. Jeg synes Nordås har hatt et godt innhopp. Fått vist kvalitetene sine. Fått vist hva han kan tilføre dette Tromsø-laget. Ikke noe soleklar offside det der. Gjenstående kamper for Viking. Venter bortekamper nå, og Strømskots Haugesund, Sarpsborg hjemme, Ålesund borte, Rosenborg hjemme i siste. Tromsø skal bort og møte Molde i neste, også de av Strømskotset, men i Tromsø. Odd borte, Haugesund hjemme, så er det Vålerenga borte i siste serierunde for Tromsø. Det kan jo bli en enormt spennende kamp hvor kanskje Vålerenga må ha poeng for å klare seg, mens Tromsø spiller om edelt metall. Herlig sesongavslutning. Ja, mener de at Haugen blir holdt i det han stormer fremover. Det er en sein takling. Den er ikke pen. Fra Herman Haugen. Og reiser seg opp til det gule kortet. Her ser vi holdinga. Tja. Det var nok det som ga Herman Haugen litt ekstra tenning til å sette inn den taklingen. Jobber, her er han plass. Spiller ballen fremover til Salvesen. Tripic. Sande Svensen ligger inne i feltet. Tripic utfordrer Gunnarseth, som setter inn en god takling. Det blir ny corner til Viking. Lars
som stemmer etter en corner for hjemmelaget. Han river seg løs I første zone, og så får han akkurat opp på den til at Haugo ikke klarer å holde den ute. Det så mye kraft når Lars-Jørgen Salvesen får pannebrasken sin på ball. Den spiller han på dette vikinglaget som ligner mest på en viking. Det altså sender vikingledelsen her. Og da ser vi Stavanger-publikummet. Ja. Og dermed ble det målgivende nummer 9 fra Slatko Tripic denne sesongen, og scoring nummer 10 på Salvesen. Her ser vi også på grafikken. Og det kan vise seg viktig. Vi snakket om det, de store profilene. Og vise seg fra for at Viking skal snu dette, og det har de virkelig gjort. Her kommer Pinsil og Winter inn. Pencil inn for Diouf på venstre siden, og Winter inn da for Oppsal sentralt på midten. Ja, det noe med at det som har skjedd tidligere, det forsterkes. Jo, og her ser vi tabellen da, med disse tre skåringene, så Viking plutselig oppe på A-plass, 55-3 poeng bak Bodø/Glimt. Og fort viser seg å være en av de viktigste skåringene I nyere historie for Vikings del, når Lars-Jørgen Salvesen får pannebrasken sin på den. Salvesen som prøver å finne Tripic. Det var et originalt bytte også, da. Vi må gi det Vikings benk det, at du bytter alle tre I et midtbaneledd når du spiller med tre mann der. Det ikke så ofte du ser. Nei, det ikke så ofte, og det desto mer imponerende. Så en Diop som slår på ball, det kan gi Tromsø en mulighet. Nordås, dette ikke over på noe som helst måte. Langås mister, og så han der igjen. Vegard Erlien på jakt etter scoring nummer 3. Langås nede med krampe mens vi ser reprisen av den avslutningen som går høyt over. Minutter igjen av ordinær tid. Lund Årsheim dytter spillerne fram. Kom inn her med voldsom energi. Sondre Auklen. Nordås inn I bakrom. Ja, dette gjør han bra. Kommer seg ned. Og her avslutningen. Setter inn 3-3. Har du sett for en match? Her det et Tromsø-lag. Det Lasse Nordås som har vært så god at han kom inn, som viser rå styrke, men også fart I det han stikker den inn til Vesterlund. Og så det en god avslutning. Litt spørsmålstegn med keeperspillet når den går inn på nærmeste, men likevel. En Vesterlund som har spilt seg opp I denne kampen her. Thank you.
For en kamp. For en match. For et drama. Skal det sikkes på den her også, kanskje? Nei, ja, det mål. Kan vi få en twist til her? Nå det 3-3, og klokka tikker mot 90 minutter. Haugen. Delanlé kommer rundt. Haugen slår innlegget ut fra Hjertedal. Langås prøver seg, men sklir i det han skal avslutte. Hva får vi av tilleggsminutter her i år? 5 står det på tavla, minimum. Det er fortsatt tid å gjøre det på. Gjerne for vår del, sånn som denne omgangen her har levert, som han var i både 5 og 10 minutter til. Vesterlunds fjerde scoring denne sesongen. Det har vært en viktig bidragsyte for Tromsø. Dansken. Norås. Han har virkelig ryddet plass. Fordel av ballen. Pinsil. Tilbake mot Norås. Snakket om at Viking har truffet godt med byttene, men Norås innenfor Tromsø har vært et strålende innhopp av hans del, for hans del. Fungert som en ventil som Tromsø har kunnet brukt feilvent når trykket som størst. Og han har vært god, klart å holde på ballen, klart å gjøre kloke ting med den, og så så vi på målet til Vesterlund. Blir spilt frem av en råsterk Norås. Så ser vi tabellen, pusterom for Bodø Glimt med den scoringen til Tromsø. Tilleggsmøter hun har gjort. Haugård, helt oppe ved midtstreken. Klinker han den opp med venstrefoten. Ingen Tromsø-spillere som fyller på der, Gunnarsson. Opp i motsatt ende. Antonsen vinner mot Salvesen. Delanlé. Inn til Joe Bell. Langås. Viking har dårlig tid. Antonsen foran, det sterkt gjort. Kan Tromsø få en mulighet? Winter. Bell leser den passningen. Ah, det en strålende tapping fra Hjertedal. Knaller på ball, men Viking overtar. Ved Tripic. Patinama fyller på. Salvesen ligger inne i midten. Det mange Tromsø-spillere med tilbake. Innlegget. Ah, han er bak mål fra Patinama. Han har tunge bein. På vei mot uavgjort igjen da, mellom disse to lagene. Og fjerde gang på rad. 1-1, 2-2, 1-1. På øyeblikket så har vi 3-3. Men Norås, ballen sitter limt i kroppen hans. Han får ikke frispark. Ja, Antonsen, herlig ristpassning langs gresset. Vesterlund, er det Tromsø som har mest krefter da? Yttergård Jensen. Kan slå den avgjørende passningen, Winter. Norås og Pinsil i det nærmeste hjørnet! Ja, Pinsil! Navnebroren din! Han vinner kampen for Tromsø! Har du sett? Det er innbytterne som preger kampen til kamp! Og foran egne fans så kan jo Pinsil feire 4-3. Og det er fantastisk fotball av Tromsø som leder opp til det. Se, det er litt heldig, men veldig mye dyktighet i moment her også. I det der slipper stille, ja, Pinsil som får den på venstre foten. Med utersiden så skrur han den inn i korthjørnet.
Ser gjerne. Frenger ut av siden rundt ballen, skrur den inn helt ned ved stolperoten. Da kan kaptein Ruben Yttergård Jensen. Vi ser Tromsø-benken går amok. Samtlig på Tromsø-benken løper bort. Ja, Nordås med et formidabel innhopp. Også vil John Painsil være med, også hans femte for sesongen. Så er nok Gunnarsson svært lite fornøyd med å slippe inn to mål nå i nærmeste hjørne. Men likevel, det er en fantastisk avslutning der av Jao Painsil. For en fotballkamp. Vi snakket om det før, så kampen er den arenaen det blir scoret mest på dette her. Kan vi få en åttende og siste scoring også? Tripic inn i feltet. Ut fra Jensen. Tripic. Og her, den går gjennom hele feltet. Og der, de fem minuttene hun har gjort. Og Gaute Hellstrup er på vei til å styre Tromsø mot medalje. Men for en berg- og dalbanekveld for Viking. Bjarte Lunde Årsheim og de mørkeblå. Der er banens beste. Vegard Erlén gratulerer med to skåringer. Snart også tre poeng, for det er en boks der. Og se på Erlén og de andre Tromsø-spillerne. De tror jo knapt det er sant. De leder 2-0. Viking kommer tilbake. Ta føringen. 3-2. Og så skårer to ganger til Tromsø. Nordås med et strålende innhopp. Og så Jaap Painsil da. Matchvinneren fra Årvoll, Kjelsås, Tromsø. Og så i Stavanger og sparker hjem. Tre poeng til guttene fra Ishavsbyen, som nå er med i medaljekampen for alvor. Og tenk hvor de kunne vært da, hvis de ikke hadde ryket i forrige serierunde som storfavoritter hjemme mot Ålesund. Det er helt ufattelig denne kampen her. Andre omgang spesielt, en tett og jevn første omgang med lite sjanser. Så kommer andre omgangen og leverer det den gjør. Mål, sjanser og en vanvittig avslutning. Det er ikke meningen å avbryte deg, men jeg tillater meg. Det ser ut som det går greit. Ja, nå er det fint. Nå er det veldig, veldig fint. Innpå her, 86 minutter er spilt. Dere ligger under med en. Forskjellen på det og det humøret du er i nå? Nei, det er store kontraster, ass. Det var kjipt at ledelsen forsvant, men nå ble det jo spennende i hvert fall. Sånn alt i alt. Nå er vi live på Snapchat hos kameraten din her også. Nei, det er fint. Dette er klasse. Det er sånn øyeblikk man lever for. Du, fortell det adrenalinkicket, ja. Når du kommer mot deg, du ser kanskje at her er en mulighet i nærmeste. Nå skal jeg være helt ærlig med dere. Jeg sikta motsatt. Nei! Det var sleutrøff, men jeg bryr meg ikke. Men du danser nå! Det var deilig at den gikk, men det var medvind der, ja. Men det er lov innimellom det også. Og nå er dere jo her oppe og slåss plutselig om sølv igjen, eller danser om sølvet. Nei, vi har ikke avskrevet oss selv om noe som helst, hvertfall. Men det er deilig at vi nå er helt oppe i toppen der, og så må vi bare kjøre på videre og fortsette som vi gjorde i dag. Vi hadde en god match, og så mister vi momentum når de får tilbake, eller får 2-1 og 2-2. Men alt i alt så er vi på god vei. Når du ser det her foran deg, ja? Nei, det her er klasse. Forstad var helt rå i dag, som alltid. Altså, jeg måtte bare løpe dit når jeg bare ser på den hengen her. Hva er dansemove du har inne i dag? Nei, det blir klassisk. Sangen må komme på etterpå, så tar vi den her. Det er vanlig. Det er helt klassisk. Gratulerer så mye. Tusen takk. Ja, Jan Henrik. Hva skal vi si? En heidundrandes aften i Stavanger. Spesielt for de som kommer fra Tromsø.